Hallo! I dag har jeg tenkt å snakke litt om fordeler og ulemper med Omnipod. For jeg har jo brukt Omnipod de siste årene, og det var en revolusjon for meg når jeg fikk det. Det var helt fantastisk. Men nå har jeg søkt om å bytte, så derfor tenker jeg å fortelle litt om hva jeg ser på som fordeler og ulemper med denne pumpen. Jeg fikk den en tid i livet der jeg virkelig trengte det. Jeg jobbet som svømmeinstruktør, og to kvelder i uken så fikk jeg blodsukker på over 20, fordi at jeg ikke hadde tid til å gå opp av bassenget og sette insulin. Jeg brukte pumpe da fra før. Så å slippe å få blodsukker opp i 20 de to gangene i uken, det er, ja, det er veldig bra. Jeg fikk det også midt i russetiden. Og å slippe å ha noe hengende fast på deg og fortelle hele tiden hva det er, da for meg, det synes jeg var veldig greit. Selv om den er jo litt stor og synes, men du slipper ledningen som er koblet til en stor maskin. Den er også veldig lett å skifte. Jeg tenkte å vise, for jeg er i nettskifte nå, jeg tenkte å vise litt hvor enkelt det egentlig er. Nå har jeg allerede koblet fra den gamle pumpen, og så har jeg fylt denne med insulin. Så, insulin oppi den nye podden. Og trykke, altså aktivere. Og nå holder den på å gjøre seg klar. Det er veldig lite ting å ha med for å skifte denne, og det er enkelt å gjøre det på litt sånn trøblete steder, å sitte og skifte denne på en do. Men jeg må jo skifte denne hver tredje dag, og selv om det er en pod som fungerer veldig bra, så slutter den å virke etter 3 dager, og det er ikke alltid det passer da å skifte, men da er den veldig enkel å skifte. Nå er denne klar, så tar jeg av beskyttelsen. Og så fester jeg den på det nye stedet jeg vil ha den. Og trykker at jeg skal aktivere den. Så kommer det et par klikk før den skyter seg inn. Da var den på. Så enkelt var det. Så kan jeg ta den gamle her. Når jeg hadde pumpe, så pleide jeg ofte å våkne om natten av at jeg lå oppe på pumpen, eller holdt på å dra i slangen, og slangen hekta seg ofte fast i ting, sånn dørhåndtak og sånt, eller pumpen falt ut, og så var det sånn lang ledning som hang og slang ned på bakken. Alt det slipper jeg med denne. Sånn sett er den veldig grei. Ulempen, det er at på meg så lekker den veldig mye. Så legen min fint forklarte det at ja, kroppen er jo myk og bevegelig, mens podden er stor, hard og klumpete, så etter 1 eller 2 dager så begynner ofte podden å lekke. Og
når jeg da plutselig får blodsukkerstigning og lukter insulin og kan kjenne at det er insulin her, så er ikke det det greieste. Før kunne jeg også ha den på magen, men når jeg hadde andre i sommer og var aktiv, så flyttet han litt på seg. Og så plutselig var hele podden ute, og jeg fikk et sånn svært blåmerke, og det skjedde to ganger etter hverandre. Og det var ikke så gøy. Jeg har også prøvd å ha dem på låret, men da blir opptaket så sent at jeg må sette insulin nesten en time før jeg skal spise, for at den skal virke skikkelig før, eller når maten virker. Og det er jo ikke alltid så greit heller. Så nå skal jeg altså da gå tilbake til pumpe. Det blir rart å ha slange igjen, og noe som henger på kroppen. Men for at jeg skal slippe å få blodsukkerstigning annen hver dag, når jeg har egentlig helt fin kurve, og så plutselig så slutter den virke, og så lekker det, og så må jeg ta med meg hele tiden ekstra penn og ekstra podd så jeg kan skifte, og ja, det er ikke så lett lenger som det var når jeg fikk den og kunne endelig slippe det høye blodsukkeret når jeg svømte. Men ja, det var da litt av mine erfaringer med Omnipod.